Hallo! Da har vi kommet til julaften da. God jul alle sammen! Siste luke skal lages, og nå har vi ikke flere sider igjen. I hvert fall har ikke jeg da. Så jeg har funnet fram den her. Det ser sånn ut på andre siden. Noen tags. En hvit og en rød bit jeg hadde igjen. Og disse to delene her. Den som har litt måling på baksiden, og den som er grønn på baksiden. Jeg skal begynne med den her. Og den skal vi skjære bare av stripa på toppen, og da blir den ganske nøyaktig 8 inch, hvis alt går etter planen. Og så bare brette igjen i to. Enkelt og greit. Sånn. Den må vi selvfølgelig lage hull i etter hvert. Men kanskje jeg skal gjøre det med en gang. Tar jeg ut den første her. Og så lager jeg hull etter den. Den er litt mindre enn disse sidene som er fra før. Men jeg legger den på en sånn side for det. Og da ser jeg at den er cirka like langt opp fra begge sider. Og så klipper jeg hullet. Da er det på plass. Setter vi inn side 1 igjen. Og den her skal da bli en lomme. I dag kan det jo bli en sånn dag hvor mange vil ha mye. Og så lager jeg den lomma sånn at jeg limer den imellom hulla, så den blir størst mulig. Enkelt, vet du. Enkel måte å lage en lomme på. Setter vi på 24 øverst, så har vi den på plass. Og så skal vi pynte den litt også. Ta baksiden først. På baksiden skal jeg ha på et skrivefelt. Og den lager jeg ikke lomme i, fordi det er jo lomme utenpå lomma, trenger vi ikke hver gang. Sånn. Brukte nå en rest av noe papir. Derfor er den ikke hele veien, men det er helt greit. Det trenger ikke å være det. Så har jeg et par sånne snøkrystaller som jeg limer på. Limer bare i overkant, sånn så den er åpen der hvor bildet skal stå. Eller teksten eventuelt, men da kan man putte noe nede under disse snøkrystallene. Så er liksom den klar, tror jeg. Og så har vi jo den her. Må bare finne ut hvem vei jeg vil ha. Tja, sånn. Det gjør den der.
man knekke litt på den. Jeg vurderer også den. Den er litt liten. Tar den her. I det hjørnet her. Og så jobber jeg litt med en sånn former seg til papiret. Eller papiret former seg til den eventuelt. Så finner jeg frem klistermerkene mine, og nå vil jeg ha på Merry Christmas. Så den skal få stå her, kanskje helt inntil. Ja, sett den helt inntil. Sånn. Og så skal vi ha Merry and Bright, tenkte jeg. Midten, kanskje. Åh, nå ble jeg plutselig usikker. Kanskje jeg ikke skal ha noe. Jeg lar den stå åpen så lenge. Så kan vi se etter hvert. Hvis vi har lyst til å sette på noe mer. Nå er det åpent for at den her skal bli fylt med mye gøy inni. Vi er selvfølgelig ikke helt klare med dagen i dag allikevel. For vi har jo... Den biten der, den er 3 ganger 6. Og da skal jeg lage en til, som skal være 3 ganger 6. Har jeg bestemt meg for. Sånn. Og da kan vi jo ta på dette holes på den ene. Vanskelig skulle det være. Dette holes. Og Merry and Bright på den andre. Sånn. Og så skal vi se om det er noen andre som gjør seg veldig godt på. Kanskje ikke. Nei. Vi skal i hvert fall snike fram albumet vårt. Og på innsiden av forsiden, så skal vi ha på den her. Og da limer jeg. Som en lomme, eller topp. Toppen være åpen. Siden over, og så kan vi sette inn 24 samtidig. Og så gjør vi det samme med den her. Sett den inn her. Som en lomme. Og her er dere selvfølgelig også frie til å bruke disse her som... Hva heter det? Lommer til å legge inn bilder i. Bildematter og tekst og så videre. Det er fullt frie til, og ellers så har vi jo en del sånne kort som det her. Som vi kan sette inn. Setter inn et par foran nå. Noen deler har vi til overs. Og de delene er jo dere frie til å pynte med som dere vil, selvfølgelig. Jeg skal nå klippe fra hverandre disse tagsa, da. Så jeg får dem inn bak her.
Med papirhår, som jeg kaller det. Og så er det en av dem som ikke har sånn skråskjæring, så jeg legger den oppå. Og så klipper jeg til utifra en som har det. Den her har jeg skjært litt i, så den retter seg opp nå som jeg klippet inn. Slei de to siste været. Dere skjønner jo hva dere kan gjøre. Her. Kan selvfølgelig også klippe hull i dem. Det er ikke så dumt. Og dere er jo fri til å sette inn bånd i dem hvis dere vil. Dere er selvfølgelig fri til å gjøre akkurat hva dere vil egentlig. Men hvis dere har lyst til å følge sånn cirka det jeg gjør da. Hvis dere lurer på hvorfor jeg har klippet utenfor kamera nå, så er det bare fordi at jeg prøver å få søpla et annet sted. Sånn. Må ha fram nissen litt bedre. Sånn. Da er det her albumet vårt. Vi skal ta en kjapp gjennomgang med alle sidene. Vi har hatt det mye gøy gjennom desember her. Og jeg gleder meg sånn til å se at dere har fylt det også. Håper mange legger ut bilder når dere har bilder og tekst inni. Så skal jeg se om jeg også rekker det. Jeg tør ikke å love det. Føler det liksom er helt utdatert. Men prøver. Og her har jeg glemt å sette inn et kort som har ligget i tørk. Det var 24. Takk for følget dere. Jeg håper dere har koset dere. Og så håper jeg dere får en helt fantastisk julaften. Ha det bra!